Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen min. Behemoth kommer til Norge neste år, altså 2019. Og de kommer til Rockefeller, Oslo, til Oslo, til Rockefeller, den 27. januar. Og jeg har tenkt meg på den konserten. Behemoth, det et band som jeg har oppdaget nå i senere tid. Etter det jeg mener å huske, så oppdaget jeg dem når de var et av de oppvaringsbandene for Ghost. Sist jeg var på konsert med Ghost. For da var Behemoth et av oppvaringsbandene til Ghost, for det var den dagen så var det da to oppvaringsband, og et av dem var Behemoth, og så var det et annet band som jeg ikke husker navnet på nå. Behemoth var i alle fall et av oppvaringsbandene, og det var da jeg oppdaget Behemoth, og ja, finne ut at de da kommer til Norge, til Oslo. Da har jeg tenkt å ta meg turen dit. Og nå blir det da ikke, nå blir det ikke Behemoth som oppvaringsband, nå blir det en hel konsert med Behemoth. Og når det kommer til metal, så, ikke sant, den type metal, for det veldig mye forskjellige typer metal. Hvis du hører på Evanescence for eksempel, så det veldig forskjell på den metallen som de har, og den metallen som Behemoth har. Og det kan godt hende at til og med de som hører på metal, synes at den metallen som Behemoth har, og den metallen som for eksempel også som Cradle of Filth har, at det er bråk da. Det kan jo være at det noen som til og med noen som hører på metal som syns det, for det jo noen som kun hører på den type metal som Evanescence har, og noen hører på også den typen som metal som Behemoth har, og som Cradle of Filth har, og som Din Borger har. Alle er forskjellige. Jeg hører på masse forskjellig metal. Og Behemoth blitt en av dem. Og jeg synes at det ganske kult at de kommer til Norge. De polske, mener jeg å huske at jeg har lest. Så det blir stas, altså. Jeg må si, jeg synes det veldig stas, og jeg tenker at jeg må jo benytte anledningen, ikke sant? For det jo ikke, ikke sant, det jo ikke sånn at det kommer et metalband som jeg hører på til Norge hver dag, ikke sant? Og når det da først kommer, så, ja, må jeg benytte anledningen. Og det jo også sånn at jeg fant ut at Metallica, de kommer til Norge, etter det jeg mener å ha hørt, men de kommer ikke til Oslo, ikke sant? Så de kommer en del timer unna Oslo, ikke sant? Og da, ikke sant? Så når de først kommer, når det kommer et band som jeg hører på til Oslo, så vil jeg benytte anledningen og ta meg turen litt. Skaffe meg billetter. For det blir jo da å dra sammen med noen, da. Eller om det ikke blir, altså, for jeg er ikke så veldig sikker på dette med å
å ta toget hjem, for jeg vet ikke helt når toget går hjem igjen, fordi at på den, når konserten ferdig, så det alt for sent til at det går, buss hjem. Fordi at jeg har vært i Oslo, ikke sant? Etter jobben, ikke sant? Og tatt bussen til og fra. Men det, ikke sant? Det er jo tidligere på døgnet, ikke sant? Og da går det jo buss, men ikke sant? Når det er konsert, så pleier konserten å være såpass sent ferdig at det ikke går noe buss hjem. Og da jo alternativet, det jo å ta toget. Så selvfølgelig så hadde det vært en veldig fordel å kjøre da. Men nå har ikke jeg lappen på bil, og flere av de som pleide å være med meg på konsert, de vil ikke kjøre til Oslo på grunn av at det er vanskelig med parkering. Og det kan jeg jo skjønne. Men jeg må uansett ha med noen, altså om det blir da at det blir en billett til meg da, og så at det ikke blir billett til den som med meg da, at vedkommende bare med meg fram til konsertlokalet, og så går den personen for eksempel et annet sted mens jeg er på konsert, eller om at det blir en billett til meg og en som blir meg også inn på konsertlokalet da. Det ettersom vi blir enige om da, det er det jo, men jeg må i hvert fall ha med noen når jeg skal på konsert, så det, ja, jeg synes det veldig stas at Behemoth kommer til Norge, det synes jeg virkelig altså, så det, dit har jeg tenkt å ta meg turen altså, det har jeg virkelig altså.